Martin har vanligvis god rutine på morgenstellet sitt, men denne gangen fikk det hele en brå vending. Ja, du vet, jeg sto her ute og ante fred og all fare og barber som jeg for og gikk fram og tilbake. Bare i unikken, vet du. Og plutselig ble klunk, så jeg bak meg. Klunk. Der var døra blåst igjen. Jeg hadde ikke noen nøkkelkort. Ikke noen plass å gjemme noe på eller noen ting. Så der sto jeg da. Pina låst meg ut. Er det dumt, altså? Da var det jo bare å gå kanossagangen opp til tvers over gata. Og unnskylde seg etterpå at man var uanstendig ankledd. Ingen som under, jeg er sikker på du kunne gått i bare rumpa her. Ikke noen som hadde brutt seg i det hele tatt. Just a moment. Flaut og flaut. Det står jo ikke, nå skal man be om reservenøkken. Ok, thank you. Bye bye. Can I help you? I hope so, because I've had a door smash close behind me. Oh, and, you need a key? I have no place to hide a key. Okay. Tell me, what's your room number? 1204. 1204. Here you go. Okay. Thank you very Welcome. Much. I'll bring it back again. Okay, bye. Yeah, bye. Men... Så da fikk jeg jo låne nøkkel av henne. Så det var litt jobb. Men nå kan jeg gå og se, det er sikkert... Det er ikke sikkert det er skatt, det. Martin og kona Birgit vil ut og lufte manken, og har leid seg et praktisk kjøretøy for å se mer av øynene. Spilsakkyndig i Norge hadde sett den her på offentlig vei, så de havnet på sanatorium hele gjengen. Det er en sånn type buggy. Jeg er glad jeg ikke skal kjøre til Finnmark, men... Hei! Pass, du kan ikke blinke høyt! Det er jo fint å stoppe. Lite folk. Lavasand, den svarte lavaen her. De har kommet over den. Så en eller annen plassen er det en vulkan som har vært litt liv i. Det der kan jeg godt smake på. Litt bittesand. Det er lava aske. Jeg har kommet skyllende inn ifra. Smaken er jo i grunn noe av det som kan gi oss best beskjed om hva ting er. Ja. Det dro bare du. Ja, trekk litt. Aha. Nei, tre hopp. Martin og Birgit stopper ved et lokalt konditori for å få stilt søthungeren sin. Åh, det ser bra ut. Her er det vel is og hår. Icing on the cake. Ja, det er det. Åh. 30, det blir ikke plass i magen med all denne gode saken. Har du sett her? Jeg skal ha de to. Til sjokoladenkake. Jeg tror det er sånn is de... Åh, har du sett? Oh my god! Hei, har du sett? Så søt! Huh? Can I make a picture from a nice cake? Have you seen this? Shit, hæ? Er det ikke søt? Mari høne, vet du. Det er jo litt ut. Har du sett? Det er jo ikke kakebakeri, det er jo kakekunstner i det. Kake Mari høne, vet du. Det er jo som kunstnerbule, det her, vet du. Overalt ser de bare. Det er så super. Åh, haha. Super. Fantastisk. Is his? Nå nytter det ikke å stoppe meg. Men er det sjokolade?
Det vet jeg ikke. Det var den beste idé vi har hatt, hei. Best in my life. Thank you very much for your hospitality. It was very, very nice shop you have. It's dangerous. Dangerous. Okay. Bye then. Say hello to everybody. Yes. Bye.